veldig kort tid. Jeg har lyst til å filme badeområdet med fin sånn sikt ut og... Så da viser det. Jo, det her, tenker jeg. Og så kjør inn der, så vi tar sikt ut. Hva er det? Ja, inn her. Ja, det er fint badeområdet med det. Og så bytter det sånn, så vi finner litt jo. Kjører vi bryr over der ute. Men da står vi i skyggen her inne, altså. Sandstrand over der borte. Det er så bra å fylle opp det. Her får jeg enda bedre å fylle opp det, for jeg ser sensor, vet du.
yapmıştım. Bir şey yapmam ben. Allah bu kadar zor olmadı diyor ama. Bir de yoktan lan. Yani heyelerim büyük düşün. Hadi canım. Antrenman yandı ve büyük yeriz mi? Fikri. Hadi sen çok mu? Yani benden ben her ay kim fetti. Ondan iyi farklı. Öyle bir açışım. Denver, sonra büyük bir şey değil mi?